Hva står det for noe? Bare sånn tomteskille, kanskje? Fornlending. Å ja, fortidsminne. Fortidsminne. Det er noen som har glemt igjen noe. Helt sikkert noe søppel fra vikingetiden eller noe da. Søppel fra yngre steinalder. Vi kommer bort der opp, da. Tøff, han som har dratt på rett og slett der, da. Yeah.